er så... Åh, det er han der er doktoren. It's the doc. Shit. Hey, doc. Åh, dunker det med en jævla gang da. Og så slutta det. Halla Arne, jeg ser du, åh, jævla du sprinta. Det var personal, det er crazy. Du blir jævla fort. Ja, jeg har det selv. I got it myself. I got it myself. It's pretty good. Nei, du. Åh, oh, flashlighten min. Ja. Flashlighten min. Væh. Hva? Den reset, altså, skal jeg si. Jeg går ikke ned av den der, før jeg er ferdig med den. Høfta. Nå løper du på den der. Ha, du har løpt forbi meg! Ja, for han tror han så meg. Ja. Jeg bare ser han sitter der. Men han gikk forbi meg. jeg går ikke av den der, før jeg er ferdig med den, liksom. Var du på den mens han gikk forbi? Ja. Hva faen? Sitter de jævla mordene og ser på, eller hører på musikk mens de gjør det her, eller? Hva faen? Det er så jævla davert det. Så ferdig. What the fuck? 3, 2, 1, ferdig. Oi, håret mitt krøller seg opp igjen. Se på håret mitt. Du kan se det. Hvor er du? Her. Se på den der dusten bak på håret mitt. Ser du det? Ja, og jævlig, og det er bare en sånn liten poff, liten puff. Vet du hva jeg skal si? Fucka så opp. Ja, det var gjort det. Det har gått inn i huet på det. Seg meg her. Og nå kommer rett mot oss, ja. Au! Au! Jeg hadde rått! Ja. Nei, nå kommer etter deg. Hvordan faen så han ikke vars der? What the fuck? Det er noe gært med de mordrene dine, altså. De er så jævla dumme. Ja, hvis ikke han kommer hit, da. Ja, han kommer det inn. Ja, å, helvete! Jeg så godt da. Jeg er rett oppover her, det hvite lille huset er rett til siden av deg. Du går forbi meg nå. Jeg ser deg der borte. He's right behind me. Like a fucking pussy! Bli blinda da! What the fuck? Jeg har lyst til kanskje ikke riktig. Kom bort da. Nei, du må lyse midt i trynet. Ja, jeg prøvde det, men jeg bomma tydeligvis. Og så sitter han som er skadet rett bak meg da. Men han så ikke det, nei. Han kommer nå da. Fuck, jeg har ikke fått tilbake sprinten min. Og der er han, nice. Jævla idiot. Bare løp. Og der var kjæla nå. Vet den ikke om den er bilden hans, eller? Nei, han har ikke brukt den enda. Nei, han har ikke den. What the fuck? Mistet meg. Nice. Det er noen som fikser på den der. Åh! Oh. Oh, yeah. That was so good. That's a bit of a nice.
It was very nice and very awesome. Very delicious. Jævlig bra. Nydelig. Hva er det som er så nydelig der da? Sprang denne jenta nå. Wow. Da er vi ferdig med en til. Very nice. Vi hadde en lærer på ungdomsskolen vi som pratet sånn. Veldig høye S-er. Og så hørte du, så het du, du het Siri også. Herregud, så vondt å høre på. Ja. Kjære ure. Og så sa hun bolle. Skal vi bolle? Du tar smøret, og så putter du den i bollen. Mikser dere sammen, og så blir det noe som er godt. Da spiser vi det sammen. Bamba-dabba, løper vekk. Løp fra morderen, løper vekk, vekk, vekk. Han bommer så faen. Du suger pikk. Han mistet han da. Nei, jeg løper rundt, han mistet han da. Oh, motherfucker! BOM! Jeg løpte rett mot meg, han sa meg ikke. Satan, jeg var nærme! Da blir vi ferdig med den siste generatoren. Ja, det er greit jeg har begynt med. Fy faen. Jeg stinger den som er langt unna her borte. Åja, han ser meg. Han var rett der, han. Ok. La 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 la. Tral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 
Jeg ser dere borti der da. Nevn døra oppe nå, Arne. Kom her, Arne, den er åpen. Hva er det du gjør? Åh! Arne! Kom du deg ut? Not today! Ikke drittsur. Og det siste er ved utgangen. Faen, jeg løpte seriøst rett inn igjen, men han så meg ikke. Jeg gjorde mange her, jeg løp, ikke sant? Det var så teit, for han løp bak meg, ikke sant? Ja. Og så akkurat han ser rett bak meg, så snur jeg meg veldig fort, så løper jeg rundt den, og så ser han bak seg, og så vet jeg ikke hvor jeg er, så løper jeg bare videre den samme veien løp, så løper han andre veien. To ganger på den. Jævla dumt. Ja, for det som var greia for at jeg holdt på min generator, og så hørte jeg det begynte å dunke. Og tenkte jeg, nå finner han meg sikkert, så begynte jeg å løpe i en retning, og så løper jeg rett på den, men fra siden. Og da bare snudde jeg meg en gang, men så bare fortsatt så meg ikke, bare fortsatt i den retningen han løp. Ja. Å, faen.